Takk. God dag, godt folk. Takk for invitasjonen til arrangørene for å få lov å komme hit, og med, tror jeg antageligvis, det kuleste temaet som jeg har hatt på lange tider. Hva er kvantefysikk? Det er sånn cirka halvparten av emnegruppa I fysikk på Universitetet I Oslo. Jeg skal kondensere det ned til en halvtime, så jeg håper dere holder ut etter kryptozoologi og vikinger og I det hele tatt. Jeg skal prøve å ta en sånn noglunde gjennomgang. Altså det fristende å gå på dette her med en sånn virkelig skeptiker mine og gjøre enorme mengder mythbusting og debunking og alt sånt, og det hadde det kanskje fortjent. Men jeg vet at denne salen her består av relativt tenkende vesener, så jeg skal faktisk prøve å ordentlig fortelle hva kvantefysikk for noe. Så skal dere få lov å tenke selv etterpå, for det har jeg enhver tro på at dere greier. Kvantefysikk. Hva kvantefysikk for noe? Skal vi se om jeg får den Mac'en her til å funke. Der. Det bildet som jeg kommer til å ha I bakgrunnen her, hele veien, skal prøve å overbevise dere om at det virkelig essensen av kvantefysikk. Det sånt et nydelig bilde at det kan få enhver fysiker til liksom bare sitte og stirre på det. Jeg skal fortelle dere etterpå hvorfor. Men hvis man søker på kvantefysikk på nettet, at okay, du finner sånne bilder som dette her, du finner mye rart, du vil også finne en hel bråta med vitser. Vitser av den stilen her. Kvantefysikk antyder at, det her ment å vært veiskilt for øvrig, kvantefysikk antyder at når sjåføren ikke direkte ser på dette skiltet, så kan det finne på å slutte å eksistere, eller bare eksistere I en ganske vag og ubestemt tilstand. Rekk opp hånda alle som synes det gøy. Det en del. Ikke sant? Altså, det liksom, har du skjønt ideen bak kvantefysikk, så synes du kanskje det morsomt. Hvis ikke, så kan man liksom lure litt på hva gøy med dette her. Vi som kan kvantefysikk synes det ganske gøy med sånne greier som dette her. De henger på mange kontordører på Blindern og sånt nå. Det neste du finner så klart sånne greier som dette her. Ikke sant? Ja, takk for den lyden. Quantum Health Scandinavia APS. Jeg har plukket med vilje ikke et av de aller verste eksemplene, for hvis du leser, det her et helseforetak, som da har en beskrivelse nedover her, som dere antageligvis ikke kan lese så godt, men det noe med å balansere kroppens energisystem med bioresonansapparat, det handler om homeopatisk biofeedback med body harmonizer, og jeg vet ikke hva. Jeg finner ikke en døyt på dette her, som har noe som helst med kvanter å gjøre, enten I fysikktolkningen eller I alternativtolkningen. Så kvanter I dette tilfellet her, det bare brukt som et ord. Det et kult ord. Og der har vi litt av kjernen. Kvanter har så mye tøffe ord. Det så kult å være kvantefysiker, for vi kan snakke helt totalt uforståelig. Ok, kvantefysikk. Da skal vi begynne på selve biten her. Kvantefysikk, det noe av det mest spennende vi lærer bort på fysikkstudiet. De aller fleste som kommer til Blindern og skal begynne å studere fysikk, de gleder seg vilt og hemningsløst til å begynne å studere kvantefysikk, for det det som det nye. Det det som nytt og spennende. Så klassisk fysikk har du lært på videregående. Det kuler som triller på skråplan, og det uforståelige elektriske felter og den type greier, som nyttig å kunne for en fysiker, men som egentlig litt kjedelig. Mens kvantefysikk, det nytt og rart. Og så ser man på liksom dette emnebeskrivelsen til første kurset på Blindern, og man kan se sånne ting som sort stråling, fotoelektrisk effekt. Det var nesten umulig å lese dette her, men det liksom bølgefunksjoner, det uskarpeste relasjoner, det nok begrep til å få enhver alternativer til å bli våt. Ja. Så altså, det veldig mye gøy av begreper her, men sannsynligvis, og det veldig spennende, virkelig veldig spennende, sannsynligvis det også det vanskeligste. Vi lærer bort, og det det som gjør at det blir litt sånn forvirring etter hvert. Hva kvantefysikk? Kvantefysikkens område, det å beskrive hvordan oppfører veldig, veldig små ting seg. Her har vi læreboksvaret på hvordan naturen satt sammen. Alt på en slide. Vi har vår kjære jord, som vi står på. Og så har vi stoff på jorden. Det kunne vært bildet av en stol, som det her. Det kunne vært bildet av en fotball, det kunne vært bildet av oss, for den del. Alt sammen satt sammen av molekyler. De molekylene igjen satt sammen av atomer. De atomene igjen satt sammen av en kjerne I midten og noen bitte små partikler som kalles elektroner, som det samme som elektrisk strøm, egentlig, som svirrer rundt det her atomet. Og inni atomkjernen så det noe som kalles protoner og nøytroner, og inni dem igjen så det noe som kalles kvarker. Ok, nå gitt dere partikelfysikk på 20 sekunder. Hvor store disse tingene her? Jo, jorda cirka 10 000 kilometer. 10, 1, 0, 0, 0, 0 meter.
stoff som rundt oss, her bordet her, jeg, alt sånt, sånn cirka en meter, altså 1 til 2, 1,5 til 2 til 3 meter, et eller annet sånt nå, cirka en meter. Molekylene, de 0,000001 meter. De fryktelig små. Atomer 0,000001 meter. Protoner og neutroner og atomkjerner og den slags 0,000 meter. Kvarkene inni der igjen 0,000... Ikke sant? Det jeg vil at dere skal få med dere her at disse små tingene her, de fryktelig, fryktelig, fryktelig små. Hvis jeg hadde blåst opp meg selv til størrelsen på jorda, hvor store hadde da atomene mine vært? Jeg består av atomer. Hvor store hadde de vært? Hvis jeg hadde vært like stor som hele jorda, så hadde atomene mine vært 1 millimeter lange. Så små disse tingene her. Og du ser en del ting enda mindre enn det igjen også. Det det kvantefysikk handler om. Det de aller, aller minste tingene vi kan tenke oss. Hvordan kan vi tenke oss de tingene? Hvordan vet vi det hele tatt noe om så små ting? Det høres egentlig litt absurd ut. Og det var ganske absurd. Helt til rundt 1900, da tok teknologien av. Den tok av fullstendig. Da kom det en eksperimentell revolusjon som fortsatt foregår i dag. Dette en vakuumtube, omtrent så stor, som J.J. Thompson brukte i 1897 til å oppdage elektronene. Det var den første elementærpartikkelen, første bitte lille partikkelen man fant. Den fortsatt med oss i dag, for litt over 100 år siden. Dette eksperimentoppsettet på et bord der man fant atomkjernen, cirka rundt 1910. Dette et moderne laserbord som man bruker til å studere kvantefysikk i dag. Dette min tidligere arbeidsplass, skal jeg si, som LHC-akseleratoren under 100 meter under bakken i Genève. Det en 27 kilometer lang ring. Det verdens største fysikkeksperiment. Det verdens største eksperiment av noen som helst type. Verdens største maskin. Så svære ting trenger vi i dag for å kunne studere dette her. Det et helt vanvittig maskineri for i det hele tatt å kunne si noe som helst om disse bitte små greiene. Dette forskning på kvantefysikk. Så det veldig, veldig små ting. Veldig, veldig store eksperimenter for å kunne gjøre vitenskap på dette her. Ok. Kommer det en litt tung bit, men det tror jeg også dere tåler, selv om dere ikke har fått lunsj, for dette her på en måte, dette utviklingen av kvantefysikk. Hva kvantefysikk virkelig for noe. Kvanteideene, de kom på begynnelsen av 1900-tallet. Da hadde man tidligere en klassisk fysikk, man hadde noen få naturlover, en god matematikk, som kunne beskrive det aller mest i naturen. Hvis jeg tok en dings, en laserpeker eller hva som helst, ikke at de hadde det da, men et eller annet, og slapp det ned i bakken, så beveger den seg fortere, den krasjer i bakken, kanskje den hopper litt hit og dit, det kunne man beskrive med klassisk fysikk. Man kunne beskrive hvordan ting, altså varmen til ting med termofysikk, man kunne beskrive litt elektrisitet og magnetisme ved hjelp av elektromagnetismen, alle sånne klassiske teorier. Men så begynte det å dukke opp en del sånne rare ting. Når man så veldig, veldig nøye på ting med disse nye fancy apparatene som man hadde, jo, da begynte ting å oppføre seg rart. Sånne ting som at hvis du så på noe som hadde en temperatur på ca. 5000 grader, så forutsa den klassiske teorien at hvis du målte på en spesiell måte, så skulle svaret bli omtrent sånn som det der, og så skulle den her gå opp til uendelig. Men når du målte i den virkelige verden, så fikk du en kurve som så ut sånn som dette her. Nevermind hva kurvene betyr, men den forskjellen der ganske dramatisk. Forskjellen fra en liten sånn fnopp til en uendelig kurve ganske stor. Og det der det virkelige. Man så også på sånne ting som at man sendte lys inn på en elektrisk ledende plate, og så kunne man få slått ut disse her små elektronene. Det kunne heller ikke den klassiske fysikken forutsi. Det var sånne små, bittesmå rare problemer som det der, som ikke egentlig interesserte noen andre enn sånne folk som Ludwig Boltzmann, Max Planck, kanskje noen har hørt om dem, kanskje ikke. Albert Einstein, kanskje dere har hørt om ham. Han fikk faktisk Nobelprisen for å ha sett på det greiene der. Hvordan kunne man forklare det? Jo, noen kom med en skrekkelig, sær, teoretisk idé, dypt ned i alt dette her. Hva om energi, altså den her lille egenskapen som vi bruker til å forklare, liksom, okay, jeg kaster den her laserpekeren, hvor fort flyr den? Jo, da kan jeg regne på hvor mye energi den har. Det sånn fysikk, greit, brukbart fysikkbegrep. Hva om energi ikke kan ha en hvilken som helst verdi? Men for sånne bittesmå ting, så kan den bare komme i noen bittesmå pakker, kalt kvanter. Altså den kan ikke være, energien kan ikke være 1, 1,1, 1,2, 1,2, 2, 3, 4, 4, 5. Nei, den kan bare være 1, 2, 3, 4 eller 5. Bare sånne diskret verdier. Hva om det? Vel,
Det har ingenting å si for vår store verden, for dette her er en teori for det bitte, bitte lille. Men det har masse å si for dette her. Plutselig så kunne man begynne å forklare dette her. Kvantehypotesen gjør at du kan regne ut den kurven her. Kvantehypotesen gjør at du kan si at okay, det her, som også kalles fotoelektrisk effekt, det funker fordi sånn og sånn og sånn og sånn. Tenker fysikere da. Det høres sært ut, men steike. Vi kan forutsi resultatet av eksperimenter. Da må det være et eller annet lurt. Så det var begynnelsen på kvantefysikk. Så kvantefysikk er en teori, en matematisk teori for det bitte lille. Dette er fagsvaret. Nå har dere fått det svaret som fysikkstudenter får når de kommer på Blindern. Kvantefysikk er en matematisk teori for bitte, bitte små ting, hverken mer eller mindre. Klassisk fysikk, som beskriver den verden vi ser til daglig, helt utmerket, den virker ikke når vi beskriver de bitte små tingene. Bitte små ting, det må endres på. Vi må gjøre en eller annen endring på ligningene våre. Ok, det er egentlig svar godt nok. Men så er det folk da, som har lest litt mer, og som begynner å bruke ord. Hva har de ordene å si? Jo, her. Dette er en av basisligningene i kvantefysikken. Det kalles Schrödinger-ligningen. Det handler rett og slett om hvordan bitte små ting beveger seg. Den totale energien er lik bevegelseenergi pluss potensiell energi. Det er samme fysikken som man har lært på videregående hvis noen av dere tok 2 eller 3 fy. Men her da i kvanteutgave. Kjernen her, det handler om den greia der. Dette er det kvantefysikken fant opp. De fant opp noe mystisk noe. Noe som kalles psi av R. Det er bare navnet på den greske bokstaven der. Hva er den for noe? Det var noe man innførte. Man fant på en matematikk, rett og slett, for å få teorien til å stemme med eksperimenter. Og så tenker man etterpå, ok, matematikken funker, da må den ha noe for seg. Hva er da den her merkelige psien som vi har puttet inn i ligningene våre? Det må jo ha en eller annen fysisk tolkning. Skal vi ta litt sånn historisk sus over dette, bare fordi at dette er så fryktelig tungt, så dere skal få et bilde å se på. Dette er et bilde, historisk sus, dette er fra Solvay-konferansen i 1927. Dette er kvantefysikk samlet på et brett. Albert Einstein i midten. Niels Bohr der borte. Og så er det andre navn som Planck, Dirac, Max Born, Heisenberg, Schrödinger. Alle de store folka samlet på en gang. Dette var tiden da liksom alt utviklet seg, for det var da man begynte liksom virkelig å forstå denne matematikken og kunne tolke ting. Hvordan tolke teorien? Det er det fysikere driver med. Det er å lage en matematisk teori og så prøve å tolke den. Hva er denne psi av R? Jo. Tolkningen som da etter hvert kom ut av Niels Bohr-instituttet i København, det var de som virkelig klarte å tolke denne matematikken på den måten som etter hvert ble akseptert, det er denne her, det kalles en bølgefunksjon. Det er en fysisk størrelse som beskriver sannsynligheten for å finne en partikkel på et bestemt sted. Det vil si at i kvantemekanikk så er det ikke sånn at, si at jeg tar en partikkel, et elektron eller hva som helst og plasserer det her. Okay, da vil dere alltid si at i klassisk fysikk så vil dere si at da er den der. Da ligger den der. Da blir den der. Helt til noen eventuelt kommer og dytter på den. I kvantefysikk så er det ikke sånn. Når jeg har lagt den der og ser en annen vei, så er det bare en viss sannsynlighet for at den fortsatt er der. Den kan være der. Med ganske stor sannsynlighet er den der. Den kan også være der, med litt lavere sannsynlighet. Den kan også være baki der. Den kan være ved Kuala Lumpur. Den kan være ute på Proxima Centauri, som er en stjerne et stykke unna. Vi vet ikke. Før jeg snur hodet igjen og sjekker, ja, nå er den der. Sånn er det så klart ikke for sånne store ting som laserpekeren min. Men for bittesmå kvantegreier, så er det sånn. Det er tolkningen. Det der er en sannsynlighetsfunksjon. Bittesmå ting er rare. Og da begynner man å skjønne dette skiltet her. Altså, dette skiltet, kvantefysikk foreslår at når ikke føreren direkte observerer dette skiltet, så kan det finne på å slutte å eksistere. Eller i hvert fall eksistere bare i en vag og ubestemt tilstand. Det er akkurat det kvantefysikken sier. Bittesmå ting, de gjør det der. Det er sånn de lever. Kvanterariteter. Rare ting med partikler. Her betyr, når jeg sier partikkel her for øvrig, så betyr det å være en bitte liten greie som oppfører seg kvantemekanisk. Bare bruk ordet som det er et rart ord.
Før vi har sett på eller målt på en partikkel, så den alle steder på en gang. Mer sannsynlig enn noen, mer sannsynlig enn andre. Det sier kvantemekanikken. Vi kan ikke måle både hvor partikkelen og hvor fort den beveger seg samtidig. Det Heisenbergs uskarphetsrelasjon. Mange alternativer som veldig glad I det ordet der. En partikkel, den kan hoppe rett gjennom en vegg. Hvis jeg slenger laserpekeren min mot denne greia der, så kommer den ikke gjennom. Men hvis den en kvantepartikkel, og jeg holder den der, og så slipper den og ikke ser på den, så kan det være at jeg finner den igjen bak her. Den kan fint hoppe rett gjennom en vegg. Partikler, ja, å, en enkel partikkel som sendes mot en vegg. Tenk at jeg tok denne skiltet her, og så skal jeg en sprekk I den, og så kastet jeg denne her mot den. Vel, da går den så klart gjennom sprekken. Hvis jeg ser, så det to sprekker, og så tar jeg den her og kaster den mot den. Vel, da går den jo gjennom den sprekken, ikke sant? Nei da, ikke en kvant. Den går gjennom begge sprekkene samtidig. Det helt sant, den gjør det. Det har med dette å gjøre. Partikler de oppfører seg både som en ting og som en bølge samtidig. Altså hvis det hadde vært en vannbølge som hadde gått mot dette her, så vet man jo at da går liksom, bølgen av vann, den går gjennom begge sprekkene, og så får du et pent interferensmønster på baksiden. Det gjør kvanter også. Partiklene eksisterer bare ikke sånn som vi vant til, før vi gjør en eller annen måling på den. Og her kommer filosofien da. Så langt kan man nesten akseptere det, men så kommer filosofien. Ok, men da det plutselig blitt veldig, veldig grunnleggende, det der med å måle på noe. Jeg snakker hele tiden om at til jeg snur meg og ser på den, hva det som så fundamentalt med at jeg har snudd meg og sett på den? Og der kommer filosofien, ikke sant? Der kan det ta helt av. Det særeste av alt, skal vi se hvordan jeg ligger an på tiden. Jeg tror jeg hopper over den. Hvis noen interessert I det særeste av alt, noe som heter sammenfiltring, og som fikk Niels Bohr og Albert Einstein til å krangle oss og busta føyk, eller kryttrøyken føyk på 30-tallet, kan dere spørre meg om det etterpå. Skal vi komme rundt dette her. For dette som jeg sa, kvantefysikk I par excellence. Det det store, fantastiske. Hva dette for noe? Her har noen klart, vi kan med moderne teknologi, flytte på enkeltatomer. Her har de tatt noen metallatomer, så har de klart å sette dem I en ring. Det krever ganske mye bare I seg selv. Og så har de klart, med en teknologi som jeg skal forklare om et øyeblikk, å ta bilde av dette her. Dette et bilde av de atomene som satt I en ring. Ok, de der. Like mange som har satt det til alt sånt. Men hva som skjer her? Hva det for noe? Det også et atom? De som gjorde dette eksperimentet, de satt ingenting der. Det ingenting I midten der. Men likevel, når du tar et bilde av det, så dukker det opp et bølgemønster. Det dukker opp en topp. Akkurat der. Akkurat der hvor du forventer at hvis alle disse her ikke faktisk en fysisk partikkel som ligger der, men kan tolkes som en liten bølge som kanskje der, kanskje der, kanskje der, kanskje der, litt mindre sannsynlig der, litt mindre sannsynlig der. Summen av sannsynlighetene fra alle disse her vil toppe seg der. Og der finner du en liten fnopp. Ikke nok med det. Altså, det her et bilde av en bølgefunksjon. Et bilde av en ordentlig vaskeekte bølgefunksjon. Kvantemekanikk på stor skala, men fortsatt på atomstørrelse. I tillegg, for å ta det her bildet, så har de brukt noe som heter scanning tunneling microscopy. Tunneleringsmikroskopi. Hvor du holder en bitte liten dings, som bare et atom tykk, frampå. Du holder den over dette her, Og så det en sånn barriere, en elektrisk barriere mellom der, som elektroner ikke kan komme igjennom. Med mindre de kvantepartikler og kan tunnelere, hoppe rett gjennom en vegg. Og det gjør de av og til, og det kan du bruke til å ta bilder med. Bare bildeteknologien her har brukt kvantemekanikk til å tunnelere opp, så du har brukt kvantemekanikk til å ta et bilde av kvantemekanikk. Dette her på en måte beviset på at, eller et av mange bevis på at kvantemekanikk fornuftig. Bittesmå ting de oppfører seg sånn. Så kvantemekanikk for å ta det litt mer utbroderte svaret, det det settet med naturlover som bestemmer, eller sier, skulle vært en skråsagt her, hvordan bittesmå ting oppfører seg. Det et sett med matematiske lover og regneregler som lar fysikere forutsi resultatet av eksperimenter, designe teknologi og så videre. Det fryktelig sært og uvant. Det har dere kanskje skjønt. Men det nyttig å kunne. Så her. Hva har kvantefysikk gjort for deg? Å ta Dagblad-varianten. Jo da,
Det har ikke gjort så rent lite. Uten kvantefysikk, så hadde ikke jeg stått her og vist dere dette her på en sånn fancy Mac og med prosjektor og alt sånt i dag. Kvantefysikk grunnlaget for all halvlederteknologi, som igjen grunnlaget for sikkert all moderne teknologi, altså alle transistorer, alle kretskort, alt sånt, alle datachips. Fordi at de har såkalt båndgap. Det vil si at altså, de egentlig ikke elektrisk ledende før du gjør spesielle ting med dem. Fikser dem på spesielle måter, og så får du dem til å bli ledere, derav en halvleder. Og så kan du styre dette for å kunne beregne hvordan du lager en sånn, og lager en industri av det. Vel, så må du kunne kvantefysikk. Ordentlig. Superledning, for de som har hørt om det. Det finnes disse flygende togene rundt omkring i verden, som flyr på magneter. Det superledende magneter. Superledning et kvantefenomen, godt som noe. Denne laseren jeg bruker, grønn laser, rød laser. Skal du forstå det der? Så det kvantefysikk hele veien. Fiberoptikk, som de fleste av dere antageligvis bruker til å få bredbånd hjemme. Der, fiberoptikk. Det kvantemekanikk som noe. Røntgen, CT-scanning, MR, PET-scanning, moderne medisinteknologi, strålebehandling av kreft. Og kvantefysikk som bare det. Kjernekraft, kjernevåpen. Du har kanskje stått hva kvantefysikk gjort mot deg, men altså, særlig, men altså, ja. Du fikk ikke de kjernevåpene som det første bruken av kjernefysikk. Du fikk ikke de våpnene før du hadde forstått kvantefysikken i bånd. De kom på 30-40-tallet, og kvantefysikken var allerede i gang da. Så kvantefysikk noe som helt grunnleggende for moderne teknologi. Og det en helt streit del av fysikkutdanningen i dag. Ok. Hvorfor det helt så mystisk? Hvorfor, altså, det har en aura av mystikk rundt seg, som jeg skal vise dere nå om et øyeblikk. Det kanskje ikke så rart, da. Nå ble det dårlig oppløsning på den her, men det her en ligning, den kalles Lagrange-tettheten for standardmodellen, en kvantefysikk-ligning som digert monster. Når du tenker at skal du forstå kvantefysikk, så må du i hvert fall skjønne dette her. Da kan man kanskje få litt bakoversveis noen enn hver. Kvanter oppfører seg fryktelig rart. Jeg ga dere en hel plansje med kvanterariteter i sted. Vi mennesker syns at kvanter oppfører seg rart. Jeg er sikker på at kvanter syns at vi mennesker oppfører oss veldig rart også. Altså, hele poenget at de så fryktelig små at vi har ikke sett dem noen gang. Vi ikke vant til det. Alt rart første gangen du ser det. Det ikke mer mystisk enn at de oppfører seg litt mer underlig enn det vi vant til, fordi de veldig, veldig små. Vi har ingen intuisjon som passer på det. Min intuisjon sier at hvis jeg legger frem meg laserpekeren min der, ok, først så faller den i gulvet, og så blir den der. Den flytter ikke rundt på seg, men kvanter gjør det. Og stort rarere det ikke. De gjør uventet ting. Kvantefysikk uvant, men det ikke magisk. Kvantefysikk kan gjøre veldig mye rart, men det kan ikke gjøre hva som helst. Du kan ikke bruke det som legitimitet til hva enn du har lyst til. Hva kvantefysikk ikke dette så klart det man egentlig skal snakke om på en messe som dette her, men jeg tror jeg prater til menigheten her, så dere vet vel egentlig dette her allerede. Quantum healing. Exploring the frontiers of mind-body medicine. Hva var det jeg sa for noen størrelser her? Altså, medisin. Medisin skal liksom handle om kroppen din, og hvordan du henger sammen. Altså, alt atomer, og alt kvanter i prinsippet. Men jeg trenger ikke å vite mye om kvantefysikk for å koke meg god kaffe om morgenen. Jeg trenger heller ikke å vite veldig mye om kvantefysikk for å skjønne at hvis jeg har vondt i hodet, så det lurt å drikke litt vann, eller på en måte alle de bitene der. Altså, kroppens funksjon, og det en grunn til at kvantefysikk ikke en del av standard skolemedisin, fordi at kroppen ganske stor, den. Kroppen følger standard klassisk fysikk. Det et ganske godt skille mellom klassisk fysikk, og der hvor de lovene funker helt utmerket, og der hvor kvantefysikken må begynne å komme inn. Jeg sa at jorda, hvis jeg hadde vært så stor som jorda, så hadde atomene mine vært omtrent 1 millimeter. Vel, du må i hvert fall ned på den størrelsen der, før kvantefysikk begynner å virkelig gjøre seg gjeldende. Medisinere og healere og den slags veldig glad i kvantespråket. Et annet sted hvor det kommer inn, dette en artikkel som alle skeptikere bør ha lest, egentlig. Transgressing the boundaries towards a transformative hermeneutics of quantum gravity. Hvor mange har lest den artikkelen, eller vet hvilken artikkel jeg snakker om? Jeg ser det en del som godt vet om det. Den skrevet av en mann med navn Alain Sokal. Ble skrevet som en bløff. Det en bløff. Det en bullshit-artikkel, totalt og fullstendig, hvor han blandet filosofi med masse begrep fra kvantemekanikk, og fikk det til å se ut akkurat som en av de artiklene som publiseres i diverse filosofiske tidsskrifter. Det var ingen som skjønte lunta.
Det var ingen som tok tegninga, den gikk rett inn. Det ble publisert. Ja da. Filosofi kommer så klart inn i dette her, fordi at, altså, hva betyr det da når det er så fundamentalt at man måler på noe? Det er så klart et filosofisk viktig spørsmål. Men da er det veldig fristende for enkelte å plukke dette her og begynne å snakke om liksom mennesker og hjerne og tanker og alt sånt. Vi har ikke skjønt hjernen vår. Det er en utmerket gruppe ute på Universitetet for miljø- og biovitenskap på Ås som jobber med å prøve å forstå hjernen. De bruker masse fin fysikk, men ikke kvantefysikk, altså. Du trenger ikke kvantefysikk for å forstå hjernen. Den er ikke et kvantefysisk problem. Kvantefysikk, det har gitt mange andre faggrener et mystisk språk å bruke. Hvor mange av dere hadde avslørt det hvis jeg hadde sagt et eller annet som var fullstendig bullshit i løpet av den forelesningen her? Antageligvis en del. Det er sikkert noen her som har lest, men du trenger ikke ha lest veldig mye populærvitenskap før du kan reprodusere dette foredraget, men litt må man ha lest. Og det er veldig lett å plukke opp de ordene, og det er veldig lett å bruke dem. Altså, hører du kvantebiologi? Hører du kvantestjerne, kvantehealing, kvantefysiske energibaner? Tenk bløff. Sorry, altså. Jeg skal ikke si noe, altså jeg skal ikke angripe den typen nyreligiøsitet og ønske om å tro på healing og alt sånt. Det er det andre som har gjort før meg, og det skal de få lov å gjøre. Men ikke bland kvanteterminologien inn i det. Hvis du gjør det, så har du bare bevist at du har ikke noe språk som er godt nok for deg selv. Og da prøver folk å lure deg, rett og slett. Kvantefysikk har sitt virkeområde. Healing og den slags type ting, og for den del sinnsfilosofi, er ikke et av dem. Det er masse diskusjon i dag også. Kvantefysikk er ikke ferdig. Absolutt ikke. Hvor er diskusjonen i dag, den ordentlige fagdiskusjonen? Hva skjer når man måler på en kvantetilstand? Det er et kjempespennende spørsmål. Vi kaller det at bølgefunksjonen kollapser. Vi vet faktisk ikke. Der er det grunnig filosofi. Vi ønsker virkelig at det kommer noen filosofer og tar dette her litt seriøst. Det har faktisk ikke skjedd enda, men det hadde vært veldig fint. Kvantetilstander og deres litt sånn spøkelsesaktige egenskaper, kan de brukes til å lage neste generasjons datamaskiner? Quantum computing. Det er en del som mener, og virkelig prøver å lage teknologi ut av. Denne bølgepartikkeldualiteten, som heter, det at ting kan være både en ting og en bølge samtidig, er det virkelig? Eller er det bare en effekt av hvordan vi har tolket teorien? Altså, matematikken er der. Den er streit. Og matematikken forutsier resultatet av eksperimenter. Det er streit. Men tolkningen av det, den kan være litt vanskelig. Vi har en professor på fysisk her som mener at dette her ikke stemmer, og prøver å motbevise det. Det er helt stuerent. Kan vi forstå tyngdekraften med hjelp av en kvanteteori? Det har vi ikke greid enda. Kan vi forstå det første sekundet etter Big Bang med kvanteteori? Det har vi ikke forstått enda. Hvor store kan ting være og likevel ha målbare kvanteegenskaper? Vi har ikke funnet noen grense. Ikke stort større enn et atom i hvert fall. Kanskje opp i molekylstørrelse. Det er noen som har klart å så vidt få noe på molekylstørrelse til å oppføre seg litt sånn kvantemekanisk. Det er også grensen av det. Kvantefysikk. Det er en link til XKCD, for de som ikke leser den vidunderlige tegneserien. Sprøtt fenomen her. Hvis det virker, så ville firmaer brukt det til å gjøre følgende. Ja, remote viewing, altså... kom igjen, remote viewing på norsk. Nei. Ja, fjernsyn. Altså, ønskekvister og den slags type ting. Ja, altså, oljeselskapene hadde hoppet på det som bare fyr, ikke sant? Aurar og homeopati og be for noen på avstand og alt sånt, det hadde jo totalt revolusjonert sykehusene, helt klart. Astrologi og tarot, ja, Wall Street og finansene hadde jo elsket det. Krystallenergi hadde jo gjort hele klimadebatten overflødig. Vi hadde bare trukket ut bra energi fra alle krystallene i verden. God Harry Potter-ting som forbannelser og den slags type. Ja, militæret hadde jo hoppet på det. Hadde du ikke trengt vikinghjelmer og alt sånt. Da hadde du jo bare put a curse on those damn bastards. Ja. Relativitetsteori, da, en av de særeste tingene i historien. Ja, hvis den hadde funket, så hadde vi kunnet lage sånne ting som GPS-er og sånt. Ja, vent da, vi har jo det. Og kvanteelektrodynamikk, ja, datamaskiner, halvledere og alt sånt, ja, nemlig, check. Vi har visst om disse tingene ganske lenge, det er ikke så veldig vanskelig å se hva som fungerer og hva som ikke gjør det. Så, vær for all del åpne og nyreligiøse, og les for all del kvantemekanikk, og prøv å legge filosofi i det, for det er ganske spennende. Men vær klar over hvor begrenset det er. Det handler om de bitte små tingene, ikke de store. De bitte små tingene, jeg er partikkelfysiker, jeg synes de bitte små tingene er kjempespennende. Jeg innser at det er kanskje ikke alle som gjør det, det får også være lov.
Hvis noen kommer og forteller deg at de skal selge deg, dette har jeg opplevd selv, noen kommer med litt sånn kretskort, som de har loddet på en liten stjerne med noe ledninger på, et batteri og alt sånt, så holder de det over håndflata di, og så vifter de litt, og så sier de, kjenner du at det blir kaldt? Kjenner du at det blir kaldt? Det er en kvantestjerne, den har blitt testet med noen nonner på et kloster langt inne i bushen i USA, og de har fått kjempeeffekter av det. Du må kjøpe den, koster bare 2500. Kvantebiologi, kvantestjerner. Det er en bløff. Sorry. Takk for meg.